Jeg er ganske sulten på en ordentlig fest, som alle andre i Norge. Jeg er sulten på litt livemusikk og litt gøy. Og vi hadde middag på Grillo. Vi hadde middag på Hallingstuen. Vi var for mange der. Middag uten mer enn 10 stykker. Tre familier møtes på en restaurant. Hvorfor er det noe så bare streit? Det der var ikke. Hvorfor streit? Det der var ikke. Streit? Det der var ikke. Det var en god spørsmål å stille. Og jeg har ikke så mange gode svar på det. Jeg er dypt, dypt lei meg. Dypt, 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 dypt lei. Og så er det på. Feil. 14 personer i samme leilighet. Vi var for mange på Grillo. Vi var for mange. Vi var for mange på restauranten. Vi var for mange. Vi var for mange på restauranten. Nei, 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 nei. Nå tømmet jeg meg ut. Ingen for meg, nei, nei. Sushi på kan du abonnera på sånger från nyheter.